Ja, navnet mitt er Hege Selnes Haugdal. Jeg er intensivsykepleier og jobber i forskningsavdelinga i Helse Nord-Trøndelag, nærmere bestemt Sykehuset Levanger. Og jeg har drevet noe vi kaller søkstudie, sånn cirka fra ja, kanskje 2008. Og så ble jeg da spurt om å kunne si noe om erfaringene derifra. Her er et bilde av sykehuset Levanger. Og jeg vet ikke om dere ser noe kursår, men her er i hvert fall gamle sykepleierskolen. Og jeg står inne i det bygget her nå i dag. Vi skal snakke litt om kliniske problemstillinger. For det er noe som er poenget med søkstudiet, det er at de som jobber klinisk, skal kunne anvende forskning i større grad enn det de gjør i dag. Og da jobber de med sine egne kliniske problemstillinger gjennom hele kurset. Jeg skal snakke litt om bakgrunnen for søk, selve gjennomføringen, og så innhold og noe verktøy, og hvordan nytte vi ser av kurset da. Vi baserer oss på den modellen for kunnskapsbasert praksis. Og det handler jo om å ta faglige avgjørelser basert på systematisk innhentet forskningsbasert kunnskap, erfaringsbasert kunnskap og pasientene sine ja, både kunnskap og preferanser da. Og da er det jo sånn at når du skal basere praksisen din på alle dere tre områdene, så er det jo sånn at det er ikke noe sånn oppskrift på hvordan man skal behandle den enkelt, eller hver pasient, så det skjedde. Man må se det i en kontekst. Hvis vi ser på noen problemstillinger her, så vet vi jo at mageleie, det var jo noe som ble anbefalt på ja, 70-80-tallet. Og i 88 så var det faktisk 157 unger som døde. 2,7 per 1000 fødte. Og i 1990 så begynte var det noen som begynte å sette spørsmålstegn med hva som var kunnskapsgrunnlaget for at ungene ble lagt på magene. Så da ble praksis endret, og anbefalingene ble at ungene skulle ligge på ryggen, og da falt dødeligheten med 59% allerede i 1990. For dem som av helsepersonell som har vært med og gitt det anbefalingen å legge ungene på magene, så var det jo ganske ja, fæl situasjon. Her har vi en kar som har skuldersmerter, og så er det planlagt operasjon, men så hadde han en kompis som foreslo at han skulle bruke sjokkbølgebehandling, sa han. Jaha, som helsearbeider, hva mener vi da? Latt bare den henge. Hvorfor skal vi drive kunnskapsbasert? Jo, det er forskning som viser at mellom 30% og 40% av pasientene ikke får behandling i henhold til vitenskapelig evidens. Og opp mot en fjerdedel av all behandling er ansett å være unødvendig eller skadelig. Så vi bør jo ha kunnskapsbasert praksis for at pasientene skal ha tillit til oss. Dere kjenner kanskje til Senter for klinisk dokumentasjon og evaluering. Det er jo et nasjonalt senter, men det er plassert i Tromsø. Jeg har lyst til å vise noe fra deres oppsummeringer. De kartlegger og synliggjør geografiske ulikheter i spesialisthelsetjenester. Målet er jo at du skal få like god behandling om du bor i Bodø eller om du bor i Arendal. Og
Det er jo et ønske fra helsemyndighetene som sier at vi skal unngå det de kaller uberettiget variasjon i helsetjenester. Hvis vi ser på det med skulderkirurgi, da, som en operasjon som heter akromiumresepsjon. Så hvis de ser på hvor mange er det som faktisk blir operert per 100 000 innbyggere, så ser vi at oppe i Finnmark så er det over 250 per 100 000 innbyggere, mens Helgeland, ja, rundt 100. Altså under landsgjennomsnittet. Man stiller seg spørsmål da, hvorfor er det en sånn variasjon? Kan det ha noe med at det handler om kultur, at den ikke baserer seg på såkalt kunnskapsbasert praksis? Det er gjort forskning også på årsaker til overbehandling. Det er en artikkel fra 2017, der de har undersøkt blant leger, og da sier de de fleste sier at de er redde for feilbehandling og et visst press fra pasientene. Så langt argumenterer jeg så for at det er flere grunner til at vi skal arbeide kunnskapsbasert. Bakgrunnen for søkstudiet, vi er som sagt tilbake til før 2010 nå, da, og da har vi lyst til å øke kompetansen til fagutviklingssykepleierne i Helse Nord-Trøndelag. Vi så blant annet at prosedyrer kunne være trengte ikke å være basert på forskning, eller i hvert fall ikke henvisning til forskning. Sannsynligvis var det noe basert på forskning, men det var ikke dokumentert. Og så har jo helsemyndighetene hatt en satsning på kunnskapsbasert praksis. De hadde et kurs over en vekka faktisk som et forskning i fjæra, der vi kunne lære oss prinsippene for kunnskapsbasert praksis. Og så ble det utlyst noen praksismidler fordi at sykehuset da tok på seg å veilede sykepleierstudenter, så fikk de mulighet til å søke på noen midler. Og da søkte vi på midler for å sette i gang søkkurset da. Det har altså, vi bruker vanligvis å starte om høsten. Vi har 5 kursdager, og da er det store poenget at deltakerne kommer med egne problemstillinger. Så får de oppgaver før hver samling, og så må de levere inn før samlingen også. Da kan de få skriftlig tilbakemelding, eller vi kan ta tilbakemelding når de kommer på kursdagen. Og så kjører vi med introduksjonsforelesninger, og så lærer de seg å søke etter artikler, vitenskapelige artikler, og da finnes det jo mange databaser å søke i, men vi har funnet ut at det er lurt å konsentrere seg om én, for det er ganske komplekse saker de er igjennom. Og så legger vi stor vekt på fysiske samlinger, erfaringsutveksling, diskusjoner. Og så er det sånn at for hver samling så får de en oppgave, da. Og det bygger egentlig opp til den avsluttende oppgaven. Så hvis de har gjort oppgaven sin i forbindelse med studiet, som varer sånn cirka fra september til desember, så har de besvarelser klar. Deltakerne var i starten bare sykepleiere, men etter hvert har det vært flere yrkesgrupper som har ønsket å være med. Og det er veldig nyttig. Vi har hatt flest deltakere fra helseforetaket, men vi har også hatt de fra kommunene og universitetet, og også en privat institusjon. Vi kjører bare maks 20 personer per kurs. Det er kanskje et luksuskurs, sånn sett, fordi at jeg er den som leder det hele, men jeg har en professor sammen med meg som vi synes er veldig nyttig å ha med inn i
i det kurssamlinga når vi har diskusjoner og gir tilbakemeldinger. Og så har vi en eminent bibliotekar som støtter dem opp både på selve kursene der de lærer å søke etter forskningsartikler, men også som kan bistå dem underveis. Ja, her har vi den modellen for kunnskapsbasert praksis igjen. Den kunnskapssirkelen her, den benytter vi i stor grad faktisk for selve designet til kurset, fordi at hvis vi ser for oss punkt 1 og 2, da, som er refleksjon, der deltakerne reflekterer over egen praksis og kommer med en tematikk og et spørsmål som en ønsker å få svar på, så er det den prosessen prøver å sette i gang før de starter kurset, da. Og at de sender inn til oss nå i forkant, sånn at vi kan være på dem ganske tidlig og gi dem tilbakemelding og veiledning på problemstillingen. Fordi at det å utvikle en problemstilling som er god, det ser vi er vanskelig. Så vi bruker litt tid på det. Så på dag 2 da, så har vi dere litteratursøket. Og så får de da noen introduksjonsforelesning om å kritisk vurdere artikler. Da benytter vi oss til Nasjonalt kunnskapssenter sine vurderingsskjema. Og så ser de da hvordan de kan anvende det kunnskapen de har funnet, om de kan stole på kunnskapen, og om det kan hjelpe dem å svare på problemstillingen. Viktige ressurser, helsebiblioteket, det brukes en god del. Og så har jo Nasjonalt kunnskapssenter også nettbasert kurs i kunnskapsbasert praksis. Det er riktig nok begynner å bli noen år nå, men jeg synes videosnittene står seg. De finner du i helsebiblioteket. Og så har vi dere snedige mesh på norsk, fordi at det kan være vanskelig å vite hvordan engelsk term du skal bruke på et norsk ord. Og nå har det sittet en bibliotekar og oversett mesh-ord til norsk, så det er et veldig nyttig verktøy. Her har vi jo helsebiblioteket. Og det som er viktig da, det er at vi har noe som heter kunnskapspyramiden, og den er veldig godt egnet faktisk til å gjøre søk og se om hvor høyt opp på pyramiden en finner kunnskap. Det er om å finne kunnskap høyest opp på pyramiden. Ellers så har vi nasjonale veiledere her, og det er jo noe som er høyt opp på pyramiden. Det ser dere kanskje mest på norsk også. Kunnskapspyramiden bruker vi en god del i kurset for å synliggjøre at når det gjelder oppbygging av kunnskap, starter vi nederst med enkeltstudier. Men en svale gjør ingen sommer, ikke det heter. Så om du har resultater fra en studie, så kan du liksom ikke begynne å endre praksis på bakgrunn av det. Så ergo har vi trinn 2, da, som er systematiske oversiktsartikler. Da har du jo støvsugd alt som finnes da, av artikler på innenfor et konkret felt. Og så kommer du opp til kunnskapsbaserte retningslinjer. Det er jo sånn som nasjonale retningslinjer. Det kan også være internasjonale guidelines. Og så på nivå 4 så har vi klinisk oppslagsverk, og det er jo det er kvalitetsvurdert kunnskap. Så oppbygging av kunnskap, det går altså nedant og oppover, og så for klinikeren som skal anvende det, så er det smart å begynne på toppen, og ikke begynne å styre med å søke etter enkeltartikler. Men så viser det seg det at det er jo, kan være grunn til å gjøre søk etter forskningsartikler uansett, også hvis at det er lite forskning på et område, eller at en ønsker å ha helt ny forskning, og da kan en jo sammenstille enkeltstudier da med det som er anbefalt i kliniske oppslagsverk. Verktøy vi bruker da, det er såkalt PICO-skjema, der setter en inn problemstillingen sin,
Og så har vi et annet skjema som, der du legger inn de artiklene du har funnet og angir relevans og hvordan design og så videre. Og så finnes det da egne skjema for kritisk vurdering av forskningsartiklene, altså i hvor stor grad kan vi stole på dem. Her et eksempel, jeg skal vise dere hvordan vi bruker PICO-skjemaet. Ankelbrudd. Ja. Spørsmålet er, hva er den beste behandlingen ved ankelbrudd før operasjon for å unngå hevelse? Og da kan du se i prosedyren, da, så ikke sikkert den er helt stolet på den lokale prosedyren. Og da kan du altså gå på helsebiblioteket og ta et såkalt pyramidesøk, eventuelt sjekke den nasjonale fagprosedyren. Men hvis du skal søke selv, da, så legger den inn søkeordene i PICO-skjemaet. Her har vi ankelbrudd, og så skal du sammenligne om kompresjon eller å heve foten høyt, eventuelt ta på is, hva som er best av det for å forebygge hevelse. Litt rotet skjema, men her i hvert fall her har vi PN, så her har vi et søkeord, ankelfraktur. Og så bruker vi som fritekstsøk i tillegg, og da ser du det for 2608 artikler. Det er jo styggmy. Så søker du da innenfor hvert område, og du ser det at her er over 120 000 artikler, og det er jo helt uhåndterlig, men de studentene lærer seg da en søketeknikk, har system på det, og så når at de har fått gjort alle enkeltsøkene, så legger de jo opp søket på PN, med I-en og C-en og O-en, sånn. Og hvor mange artikler tror du vi finner da, når vi kobler alle her ned? Det er jo det som er, det er jo kjempeartig når du får et sånt resultat som dette her, en artikkel. Det er i hvert fall håndterbart. Det er kanskje veldig gunstig å få litt flere, men ok, det har vært en. Og da vet den at den har søkt på en veldig systematisk måte. Kan du se hva er det for noe vi... Når vi fant, ja. Jo, da er det altså en systematisk oversiktsartikkel. Og så gjelder det da å finne ut da om man skal, i hvor stor grad den der artikkelen er av god kvalitet. Kunnskapsbasert praksis, ikke kokebokmedisin. Behandling og råd vil jo variere. Og vi behandler jo ikke gjennomsnittspasienter, det er viktig. Så kan vi si det at kunnskapsbasert praksis, det at du inkluderer også pasienten, samvalg, er et stort poeng for at pasienten skal få bli ivaretatt på en god måte. Nytten, ja. Nytten med kurset. Ja, de får jo svar på en klinisk problemstilling. De har jobbet seg grundig gjennom noe som de kan ta med seg tilbake til arbeidsplassen sin, kollegaene. De lærer seg å vurdere og anvende forskningslitteratur. De får god kunnskap om helsebiblioteket. Og så med de fysiske samlingene så får de samarbeid på tvers av fag. Klinikker, men også sykehus. Vi har jo to sykehus i Helse Nord-Trøndelag. Ellers, det med å implementere forskningsresultat i klinisk praksis, det er en vanskelig øvelse, men i hvert fall så blir de gjort litt på vei med det her studiet her. Det er nyttig i prosedyrearbeid, og det som jeg synes er artig i hvert fall det er at det er en del kursdeltagere som blir motivert til å kanskje ta en mastergrad, eventuelt PhD. Og studiet kan også brukes hvis man skal skrive prosjektsøknad på ja, for eksempel PhD-midler og lære seg systematikken i å identifisere hva som mangler til kunnskap eller knowledge gap. Siste lysbildet, pasientens helsetjeneste. Kunnskapssenteret
sier en rapport at det er lettere å ta i bruk ny kunnskap i virksomheter der medarbeiderne deltar i forskningsprosjekt, har kjennskap til forskningsmetodikk, og der det er en kultur for kunnskapsbasert praksis. Ja. Det var det. Ja, takk for det, Hege. Er det noen spørsmål for dem som hører på? Så er det mulig å ta ordet og stille spørsmål til Hege. Nei. Jeg lurte på en ting. Det her søkstudiet som dere har på Nord-Trøndelag. Er det mulig for andre helseforetak, for eksempel fra Helgelandssykehus, å bli med på de her undervisningen av dere, eller registrere seg som kursdeltaker, enten digitalt eller fysisk? Det har vi ikke, det spørsmålet har vi ikke fått før, så det må jeg i tilfelle tenke over og diskutere. Vi har jo hatt en avtale med Nord Universitet, så vi har fått et studiepoeng belagt. De er ikke noe veldig glad i å ha sånne småkurs, men så vi har noen forhandlinger på gang nå om hvordan vi skal gjøre det fra høsten 2021. Så vi får se litt, men det kan jo hende at det blir, hvis det blir lyst ut sånn sett gjennom Nord, så vil jeg anta at det kan gå an å melde seg på det. Ja. Det som er jo at vi har jo hatt fysiske samlinger så langt, og nå har vi jo sett for oss at vi kanskje ikke kan ha det da. Og at det er også noen fordeler med å ha noe nettbasert. Så vi har ikke tenkt oss helt ferdig på det. Jeg vet ikke om... For den verdien med å møtes og diskutere, den ser ut som den har vært stor, men det er mulig at vi kan gjøre en kombinasjon. Og da vil det jo være absolutt overkommelig å delta fra Helgelandssykehuset, da, som praktisk for deltakerne. Ja, det ville vært flott hvis vi hadde hatt muligheten til det også. Da. Så da må vi bare holde kontakten, Hege, så får vi se om det lar seg gjøre. For jeg tipper et sånt studium eller en sånn introduksjon til akkurat det du holder på med søk, er jo veldig verdifullt for både LIS-kandidater og alle andre som skal begynne å forske. Ja, dere LIS-kandidatene, de har jo egne utdanningsprogram da. Her i Midt-Norge nå så har de vel bestemt seg for å sentralisere en del av kursene. Og da vet jeg at de legger opp blant annet til videosnuttene om kunnskapsbasert praksis. Så, og de vil nok, de har jo et spesielt opplegg, så jeg vil ikke si at det er et opplegg for LIS-leger her. Det er det ikke. Nei. De har egne opplegg. Kjempefint, Hege. Mm, ja. Men da ser det ikke ut som vi har noen ekstra spørsmål, hverken i chatten eller noen som retter på handa til å stille spørsmål. Så da vil jeg takke for at du deltok på ferieforelesing hos oss. Det var ja. Kjempefint. Ok. Ja, så får du god helg. Takk like med det. Ja. Ha det godt da.